denne gangen når du lurer. Hei! Vi fant oss en lokal turguide fra Balstad. Halloen! Halloen, Fredrik. Hei! Så nå er vi på vei opp på den toppen her. Wow! Skottind. Den er så spiss at jeg er litt nervøs. Men vi skal være veldig forsiktige. Inn i dalen. Så her har vi Victoria, søsteren av Fredrik og Solveig. Denne turen skal vi ta sånn 4-5 timer tur-retur. Den er litt lengre, for vi går liksom ikke den originale innmarsjen. Egentlig går man opp den toppen fra andre siden, men vi freelancer ikke, altså. Men, ok, det ble litt feil. Nei, men vi går inn en annen dal som er litt finere og litt mer snill, men da tar den enda lengre tid da. Ja. Det blir en ordentlig tur. Dette er min første fjelltur i år, og den tar jeg denne turen på, det er jo sjukt, men det er jo litt deilig å få en sånn skikkelig... Ja, med oss masse sjokolade og mat og vann. Det blir koselig. Det er helt nydelig å gå. Det er sånn trolsk. Ja, skikkelig fint. Hva har jeg med meg? Jeg har med meg Litago, banan. Åh, Litago! Hva er det her? Almost there. Gud, Berit. Har du sett noe så fint? Det verste som kan skje er at nå kommer en liste i teltet. Kom dere! Bare alt til under. helvete. Dra fettissa langt tilbake til både. Det er jo plass mellom teltene der. Mellom Flakstad og Ramberg. Så fant vi oss en liten secret spot helt alene, ganske like ved veien. Ramberg ser du jo nesten, det er jo typ 3 meter den veien. 3 meter. Nei! 3 meter! Ja! 3 minutter! Så i dag så har vi vært på Skottind, og det er rett inn på topp... Der fikk jeg et myggstikk. Rett inn på topplista på de fineste plassene vi har vært på, synes jeg. Helt enig. Og det var fordi at vi gikk fra Balstad. Det var ikke det som sto når du googler eller søker opp hvor man burde gå og sånn, men det var jo denne lokale turguiden her som sa at det var det man burde gjøre. Så, Man går egentlig fra andre siden av fjellet. ja, så det anbefales hvis du skal dit, gå der, for det var det som gjorde hele turen egentlig. Ja, gå fra Balstad. For stien er mye bedre, alt er mye bedre, bare litt lenger. Veldig, veldig fint. Og nå så har vi vært hjemme hos familien til han Fredrik på Balstad, på deres hytta, eller hva heter det? Rorbu. Og så fikk vi servert grillmat, og fikk oss en dusj, og det er jo ordentlig Det var lukselig. nydelig. Nyt av liv. Jeg skal spille kort. Skal vi spille litt kort og spise godis. Se hvor søte vi er her når vi ser solnedgangen sånn bak oss. Ja. Det ser ikke dem. Nei, men det må du klippe inn sånn bak. Ja, som en sånn... Ja. Ja, så skjønner de hvor fint det er. Det Det blir var litt lurt. tan her bak, ja. En ting til, vi gikk jo typ alene opp der. Ja. Ja, Så det er liksom, altså alle de andre plassene som er så fine, de blir ødelagt for at det er så mye folk der. Eller sånn, det blir ikke samme charm å gå der. Ok, god natt. Nå skal dere tape i kort. Du skal ta på kort. Det går ikke. 20 kroner på at jeg vinner nå. Ok, det er greit. Ok, hvor er vi på vei? Til Nesland. Og her skal vi gå en sånn kyststi. Tenniskjør. Jeg spiser løp. Må du?
igjen. Neida, fikk vi taco. Bamse? Bamse var ikke. Ok. En liten. I går så kjørte vi han Fredrik hjem til Balstad igjen, og så fant vi campingplassen på Flakstad og campa her i natt. Så nå skal vi bare spise frokost, og så har vi snakket med Frida Stensland om at vi skal møte henne og hennes venner, og gå sammen med de på Ryten. Og så skal vi prøve å rekke å dra på Offersøykammen etterpå. Og så skal vi innom Henningsvær, og så tar vi veien til Vesterålen og Andøya. Så det går i polarbrød med egg til frokost. Jeg er opptatt. Vi får sånn blikkontakt i typ 2 sekunder. Før han innser at toalettet er opptatt. Og så snur han og bare... Da-da! Simba! Oi, det var mjukt. Herregud. Antrykk. Her skal være en lett topp, så vi tok 2 på en dag. Men det var jo rett opp i starten. Blomster til Guro. Nå har vi kommet oss til Henningsvær. Klatrekaféen. Og vi skal spise Fått seg ræka. Nå blir det godt med ordentlig mat. Nå har vi vært litt hangry på veien. Nå blir det godt med mat. Ja. Vi spiser litt sjokolade for å holde blodsukkeret. Det var derfor det gikk bra. Nei, det er ikke en tomat, det er Elvann. Så vi skulle slått opp teltet og skal få oss litt kveldsmat og lørdagsgodis. Og vi koser oss masse på tur. Løkta langs din vei. Har du fri? Og vi er klar for kveldstur på Måtind. Ja, det er jo helt sinnssykt fint. En liten smurf der. Nå går vi kyststien tilbake
Den er cirka 5 kilometer rundt der. Verdens fineste toalett. Herregud, vi skal liksom være imellom her. Ja. Ja, det ble litt sent. Det går bra. Good job, buddy. We did good. Vi er på tur, Mira. Hello. Flinke Mir. Ikke bare flytte til Harstad. Mira! Ok, så changing plans. Egentlig så skulle vi være på Blake en natt til, og så plutselig fant vi ut at vi ville dra til Senja og gå på segla. Så vi sjekker fergetiden og stiller oss opp der 1 time før. Kommer på rad 4 av 4. Nest fremst, men på siste rad av fergekøa da. Og så får bilen rett foran oss, altså første bil på rad 4, kommer med. Og så kommer vi, så sier han, nei, herregud, hva sent de var. Det var faen meg tyst. Det var stille i bilen etterpå, vi var så skuffa. Er det mulig? Så kjørte vi videre hjem til Harstad. Vært litt hjemme hos familien min, og nå gikk vi en kveldstur på Kjeipen, som er en veldig sånn lett og deilig kveldstur da. Men tur med deg er det beste jeg vet. Jeg bare sier det, bare få det med. Ja. Ja, flink. Jeg viser deg byen. På biltur. Kan vi se på Nuben? Vi kan se på solnedgang.